Kan ikke glemme sekken. Er ikke der vi skal bade? Drammen. Er dette Drammen? Drammens bade? Ja. Så koser dere med vloggen da. Fordi han ringte meg her da. Jo, se. En nøkkel i skapet. Det er mer pomfrit. Ta den, spis her, man. Det er dritgodt. What? No hander fra hvem er? Stay gold. You're gold. Nei, jeg har den. Jeg har knukket noe. Hva da? Max Burger. Okay, greit. Visst. Det som er best. Juicy, juicy, juicy. Ja. Hva får jeg en gang? Ja. Hva er det? Ja. Ha bra.